Hva skjer da, folkens? Hopp. Går det bra med dere? Velkommen tilbake. Hei, hei. Håper dere har hatt en hyggelig dag hittil. Og ikke glem, Sølv sitter i pysjen med pysj, uten sminke, uten noe, så det ser bra ut. Men hva skal vi gjøre i dag, da? I dag så har vi bare tenkt å bare kødde litt rundt. Jeg fant en gammel bok, faktisk, så vi tenker å lese den på forskjellige språk. Adam, pass med boka, da. Den røde der. Boka. Nei, det, nei, boka. Nei, det. Det som stikker ut derfra. Ja, der, ja. Der, ja. Boka er fra Asbjørnsen. Barna store Asbjørnsen. Så vi gleder oss. Så dette her er boka. Jeg vet ikke om dere kan se den, men ja, der. Hold den litt rett, da, gutta. Sånn. Så vi starter. Enkelt. Bare si stopp. Jeg starter, og så bare sier stopp. Stopp. Skal vi gjøre sånn at vi skal oversette også? Ja, det var en gang en hjemmemus og en fjellmus som møttes i skogbrynet. Det her. Det var en gang en hjemmemus og en fjellmus som møttes i skogbrynet. Kom igjen, britisk. Ok, Nikar, bare ta hverandre. Det var en gang en hjemmemus og en fjellmus som møttes i skogbrynet. Hva i helvete er en hjemmemus? Bare hommouse? Skal jeg ta sånn skikkelig push? Once upon a time, there was a home mouse and a mountain mouse that met at the edge of the forest. Ok, du har litt tyrkisk, da. Tyrkisk? Ja. Ok, Signe arbeidet, sa hjemmemusa. Treffer jeg slektinger her så langt ute i bygda, sa hun. Signe, kjøsjø du. Det er de, hjemmemusa. Hva legger du, man? Kom igjen, da. Aylim legerustum. Bir de sonra çok çarşıdan çok uzak bir yere gittim. Meritim, meritim. Tamam, tamam. Ta en annen historie, og så var det et arabisk. Mutta har fått 6 timers. Har ikke. Han bestod så vidt. Ja. Kom igjen da. Gutta. Det var en gang en dronning som var ute og kjørte. Ok. Ken hjemme, Ken. Og had melika katu hatta nadi. Det var om vinteren. Hva er det første? La meg ta en lamp. Først skal jeg komme. Du har fransk! Med persen! Okay. La meg ta fransk. Da han hadde kommet et stykke på vei, tok han til å blø neseblod og måtte ut av sleden. Ja. Norsk. Antoine Griezmann i Matuidi, et Paul Pogba i Ribéry, avec Olivier Giroud. Tu parles français? Oui, je parle français. Non. Tu ne parles pas français. Comment tu t'appelles ton frère? S'appelle... Michael. Yallah! Yallah, comme que fransk! Skal vi rappe da? Ja, vi rappe. Folk her er useriøse. Ja. Mm. Har du noe mer å si, da? Jeg? Ja, husk å. Jeg har ikke noe mer å si. Takk for at dere så på. Glem å like, abonner. Og så har vi chattes. Snakkes da! Hey, Riz, can be. Har du stått kamera? Oh, kidding. I can't get you out. What's going on in that beautiful mind? I'll be your magical mystery ride.